Hjertelig velkommen til debatt om Kina. Det skulle jo bare mangle at det ikke var en egen stor debatt om det på Arendalsuka. Jeg tenkte litt sånn på vei til debatten og til Arendal at plutselig så gitt det som har skjedd i Afghanistan den siste uka, så er det på en måte det som har opptatt oss. Bildene og av fortvilte mennesker som forsøker å flykte fra Kabul. Det er på en måte det som har preget i hvert fall mine tanker den siste uka. Og vi kommer garantert til å snakke om Afghanistan de neste dagene, ukene, kanskje månedene. Men de neste årene så kan det ikke være noe tvil om at det er Kina som kommer til å oppta oss mest. Det er Kina som kommer til å forme verdenspolitikken. Og kanskje er jo nettopp også Kina noe av årsaken til at USA og NATO har trukket seg nå ut av Afghanistan. De siste tida så har det vært veldig mange titler, synes jeg, av typen «Er det en ny kald krig mellom USA og Kina?» Disse spørsmålene stilles igjen og igjen, og ja, kanskje begynte denne kalde krigen da Donald Trump innførte tollbarrierer mot kinesiske eksportvarer. Så ble det jo heller ikke noe bedre da pandemien kom og The China Virus, som på ingen måte bidro til å bedre relasjonen mellom Kina og USA. Og så var det kanskje noen som tenkte at dette, altså forholdet mellom Kina og USA, skulle bli bedre under Joe Biden. Det har jo ikke skjedd. Proteksjonismen holder de fast ved. Og i tillegg så har jo også USA skjerpet retorikken mot Kinas brudd på menneskerettigheter. Nå har USA igjen fått en president som bryr seg om menneskerettigheter. Og ikke minst så har de omtalt den undertrykkelsen som skjer i Xinjiang for folkemord. Og for å ta Xinjiang da, i denne regionen lengst vest i Kina, som grenser til alle disse sentralasiatiske landene, så bor det 12 millioner uigurer. Siden 2017 særlig, så har det vært en brutal assimileringspolitikk som har vært ført i denne regionen. Kanskje er det snakk om at 1 million uigurer sitter internert i leire. Vi vet at det er minst 3 sånne interneringsleire. 10 fengsler. Antallet arrestasjoner er blitt doblet fra 2017 til 2019. Og uigurer, særlig utlandet, for vi har jo ikke så mye tilgang direkte til Xinjiang, forteller om slektinger, nær familie som de ikke lenger får kontakt med, som de frykter er forsvunnet. Det er vitnesbyrd om tvangssterilisering, og at man nektes å utøve sin islamske tro og snakke sitt eget tyrkiske morsmål. Dette er noe av det vi vet om hva som skjer i Xinjiang nå. I Hongkong, som vi har kunnet følge mye tettere, så har jo nå myndighetene ved hjelp av pandemien klart å stanse de demonstrasjonene som varte veldig lenge. Det begynte jo først med den omstridte utleveringsavtalen til fastlandskina. Nå har de fått innført den strenge sikkerhetsloven, som endte med at aktivisten Tong Yingkit nylig ble dømt til 9 års fengsel, blant annet for å ha viftet med et flagg med påskriften «Fri Hong Kong, revolusjon i vår tid». Over 90 000 innbyggere har nå forlatt Hong Kong. Og alt dette kommer på toppen av en generell dreining i autoritær retning. Det har vært arrestasjoner av menneskerettighetsaktivister, menneskerettighetsadvokater og en streng pressesensur. Kina har utvilsomt gått i en autoritær retning. Og midt oppi alt dette her, det tydelige bildet vi ser, så forsøker Norge å fremforhandle en frihandelsavtale med Kina, som de håper kanskje kan gi opp mot 160 milliarder i økte eksportinntekter. Dette er noe bakteppet for det vi skal diskutere i dag. Da vil jeg gjerne ønske velkommen Erik Solheim og Trine Skei Grande. Takk.
Erik Solheim, mot det dystre bakteppet som jeg nå skisserte opp, så skriver jo du i en kronikk i DN: «Dagens kinesere lever friere individuelle liv enn noen tidligere generasjon. De kan kle seg som de vil, flytte dit de vil, spise den maten de vil og delta i debatt om de aller fleste spørsmål.» Hva fikk deg til å skrive det? Det er ikke vanskelig enn at det er en opplagt sannhet. Det tror jeg alle som observerer Kina ser. Da nåværende Kina ble startet i 1949, så var forventet levealder i Kina 28 år. Nå er den 78 år, og Kina vil snart gå forbi USA i forventet levealder. Det å si at den alminnelige kineser har det veldig, veldig, veldig mye bedre enn på noe annet tidspunkt i historien, er selvfølgelig ikke det samme som å si at alle i Hongkong eller alle i Xinjiang oppfatter det på den måten, eller at alle dissidenter i Kina oppfatter det sånn. Men for det store, store flertallet av kinesere, så er det helt fundamentalt annerledes. Da Kina startet reformene i 1980, så var det ingen kinesere som reiste til utlandet. Noen få toppledere i kommunistpartiet kunne reise til utlandet, ingen andre kunne se resten av verden. Rett før pandemien var det 150 millioner kinesere som reiste og besøkte andre land, og de reiste nær sagt alle sammen tilbake igjen til Kina. Så situasjonen i Kina er veldig mye bedre enn før. Det er selvsagt ingen unnskyldning for de tingene som er gale. Men jeg har tenkt innledningsvis, og håper jeg skal få tid å trekke opp noen hovedlinjer i det vi skal diskutere. For vi må diskutere spørsmålet her, hva vil Kina med Norge? Svaret på det er vel nesten ingenting. Det handler om hva vil Norge med Kina, hva skal være norsk politikk overfor Kina. La meg trekke opp fem retningslinjer for det. Nummer én. Det er ingenting som er viktig for oss i verden som vi kan oppnå uten Kina. Kina var uunnværlig partner. Hvis vi vil ha fred i verden, i Afghanistan og andre steder, så trenger vi Kina. For økonomisk framgang i verden trenger vi Kina. Kina vil i 2050 være den suverent største økonomien i verden. Per i dag er Kina større handel med alle land i Asia enn USA har. Kina er større handel med alle land i Afrika enn USA har, bortsett fra stormakten Mauritania. Og på miljøområdet, som er der jeg er mest engasjert, 40% av markedet for elektriske biler i verden i fjor var i Kina. Mer enn 50% av all solenergi som ble utviklet i verden i fjor var i Kina. Kina er verdens største på hydrogen, verdens største på vind. Og ta et eksempel, elektriske busser. 99% av alle elektriske busser i verden går rundt på kinesiske veier. Det er flere elektriske busser i Shenzhen alene enn i hele verden utenfor Kina til sammen. Så hvis vi vil noe i Norge med miljø, så er det to steder å virkelig forholde seg til. Det er Brussel og EU, og det er Beijing og Kina. Vi klarer ikke å få gjort noen ting uten Kina. Punkt to. Kina er Frank Sinatra-nasjonen. I did it my way. Ta med ro, jeg skal ikke synge. Men Kina har ingen misjonsbefaling til resten av verden, sånn som vi har. Kina reiser ikke rundt i verden og tror at verden blir, hvis verden blir som Kina, så blir den bedre. Kina samarbeider med demokratier, med demokraturer, med autoritære stater, i samarbeid med alle, for sine egne interesser. Men de kommer ikke og tror at verden kan gjennomføre det merittbaserte systemet som Kina har. Og den autoritære utviklingen vi har sett i mange deler av verden de siste 15 årene, har ingenting med Kina å gjøre, men har veldig mye med svekkelsen av det vestlige demokratiet å gjøre. Nesten alle de landene som har gått i mer udemokratisk retning, bortsett fra Kina selv, er jo nære allierte av Vesten. Det er Ungarn, det er Polen, det er Tyrkia, det er Brasil, USAs nærmeste allierte, fordi demokratiet er svekket. Og det viktigste vi gjør i verden for demokratiet, er å gjøre det skinnende. Hvis folk ser at demokratiet fungerer, leverer til befolkningen og fungerer bra, så skal vi ikke se bort fra at mange i verden vil synes at det er en god idé. Tredje, hvis vi ønsker å fremme demokrati i Kina, og det vi fikk høre her om menneskerettighetssituasjonen i Xinjiang, det er en grei beskrivelse, så må vi ha en dialog med Kina. Bare en dialog basert på respekt kan påvirke menneskerettighetssituasjonen i Kina. Vi kan si ifra og være fornøyd med oss selv, for vi har sagt ifra, men hvis vi vil påvirke, så må vi ha en dialog. Det ble vel aller best vist mellom dette møtet i Alaska, hvor Sullivan, amerikanske nasjonale sikkerhetsrådgiveren, og Blinken, utenriksministeren, møtte sine kinesiske motparter. Sullivan og Blinken gikk hardt ut fra hoppet, kritiserte alt de ikke likte i Kina, og mye av det de sa var riktig. Hva var kinesernes svar? Ikke at vi gir oss, og det var fint at de kritiserte oss.
men å finne alt som var galt i Vesten, for eksempel at Vesten har deltatt i kriger som har myrdet 100 000 av mennesker, nesten alle muslimer i verden, eller at USA viser så lite respekt for menneskeliv i USA, at 630 000 amerikanere har dødd i korona. Hvis det hadde hatt samme dødstall som i Kina, så ville det vært 1000. 1000 versus 630 000. Eller selvfølgelig Black Lives Matter. Men poenget med dette er at du får en debatt som ingen vinner på. Antagelig vant amerikanerne debatten for sitt hjemmepublikum, og kanskje for oss i Vesten. Nesten sikkert, like sikkert vant kineserne debatten for sitt hjemmepublikum, og for de fleste utviklingsland. Taperne. Alle resten av verden. Det bedrer ikke demokratiet, og det bedrer ikke samarbeidsforholdene mellom dem. Vi må ha en dialog med Kina om demokrati. 4. Hvis Norge skal kunne bevare vår uavhengighet i forhold til verdens to desidert mektigste land, USA og Kina, så må vi forankre vår utenrikspolitikk i Europa. EU er det eneste som kan gi oss den tyngden som gjør at vi kan stå opp mot kineserne og opp mot amerikanerne. USAs neste president kan meget vel bli Donald Trump. Og da trenger vi å forankre vår politikk i EU, slik at vi får den tyngden. Husk at ingen land i verden ønsker å velge. John Bolton, som var Donald Trumps sikkerhetsrådgiver, han ba de afrikanske statslederne velge. Han sa, enten er det med oss, eller så er det med Kina. Hvor mange rakk opp hånda? Ikke én. Ikke én president i hele Afrika ønsker å velge mellom USA og Kina. Alle vil være gode venner med Kina, gode venner med USA, godt politisk og kulturelt samarbeid med USA, samme med Kina, og selvfølgelig nyte godt av utenlandske investeringer. Hvis Kina kan bygge jernbane og USA kan bygge helse, det er fantastisk for Botswana eller Tanzania. Så vi må nekte å velge, men for å få den ryggdekningen så trenger vi Europa. Nå tror jeg det femte poenget. Og det femte poenget er, vi er nødt til å bygge en fremtid som er en blanding av konkurranse og samarbeid. Konkurranse på mange områder er bra. Det er konkurransen som er bra, prisen på solenergi ned til 10% av hva den opprinnelig var. Men vi må også samarbeide med Kina for å få dette til. Og helt til slutt. Vi har alle sett sammenbrudd i Afghanistan siste uka. Det er 20 års vestlig og norsk utenrikspolitikk som ligger i totale ruiner. Hva vi bygde opp, og nesten alle norske partier var med på det i 20 år, falt sammen på 10 dager i Afghanistan. Hvorfor? Blant annet fordi vi ikke forsto. Vi forsto ingenting av dette stammesamfunnet i Sentral-Asia. Men verre, vi ønsket ikke engang å forstå. Det var nesten ingen norske politikere som, selv om vi var i krig der i 20 år, virkelig forsøkte å forstå Afghanistan. Og dermed gikk det så galt som det kunne gå. Den største feilen vi vil gjøre i fremtiden er om vi gjør like lite for å forstå de to nye store maktene som nå trer inn på verdensscenen, Kina og India. Vi gjør mye, mye mer for å forstå dem enn vi gjorde for å prøve å forstå Afghanistan. Trine Skei Grande. Ja. Nå ble det litt sånn, hvor skal jeg begynne? Hjem til meg så har jeg et stykke Samtiden som ligger. Det er fra 1936, der man presenterer et stort historisk verk om Tyskland. Og i reklame for det historiske verket så har Knut Hamsun bidratt med et sitat for reklamen, og der sto det, det er slik man skal forstå Tyskland. Man trenger å forstå at tyskerne er annerledes. Jo da, det har blitt bedre enn det var når kommunistpartiet overtok når det gjelder levekår. Og de bussene, de lastebilene som kjøres ut med mat, de gis til alle dem som er enige med regimet. Og bare sånn, vi slipper å diskutere det. Jeg er veldig for handel med Kina. Jeg er veldig for samkvem med Kina. Jeg er veldig mot boykotter. Jeg er også blant dem som er mot å boykotte OL, faktisk. For jeg mener at det bør flest mulig dit til å fortelle et menneskerettighet er noe du ikke er relativ med. Jeg tror jo at det å gå rundt og tro at man har en enorm støtte til kommunistpartiet i dag, det vet man ingenting om. Og min kritikk av Kina, ikke en kritikk av Kina eller det kinesiske folk som land eller folk, men det er at det er det mest totalitære, for meg det mest skremmende regimet som vi nå ser, med klare imperialistiske tankeganger.
Det å kalle Kina for et ikke-imperialistisk land, sånn som de opptrer i dag, mener en ekstremt eurosentrisk holdning, der du tror at imperialisme bare noe europæere holder på med. De bruker sin økonomiske makt til både å få tilgang på grunnressurser i for eksempel hele Afrika, få tilgang på naturressurser som man ellers burde ha hørt hjem i de landene, og bruke sin økonomiske makt også for å undergrave demokratiske prosesser i andre land. Jeg vil jo at demokratiene skal være ideale, og ikke at Kina skal bruke sin økonomiske makt for å fortelle at demokratiet er en dårlig måte å styre land på. Nazisterne skapte også masse arbeidsplasser, selv om de skapte konsentrasjonsleirer. De bygde fantastisk mye infrastruktur i Norge. Det bør vi tenke på når vi setter på toget og tutler oss oppover et tusen takk til tyskerne som gjorde dette med sin ideologi. Eller så kan man eventuelt si tusen takk til alle de russiske og baltiske og folk fra Balkan som offret livet sine for norsk infrastruktur. Disse totalitære regimene klarer å gjøre mange ting, og klarer å gjøre store grep, men det å fortsatt tro at vi skal støtte opp under denne type totalitære strukturer er for meg litt skremmende. Jeg mener jo at vi ikke bør gjøre noen handelsavtale, og er følgende grunner til det. Dette er et land som ikke klarer å holde avtaler. De hadde en avtale med Storbritannia på Hongkong. Den brøt dem. Dette er et land som heller ikke klarer å forholde seg til avtaler. Laget en handelsavtale med Australia, og deretter startet boykott av australske produkter. Og for det tredje, så er dette et land som hacker det norske parlamentet. Dette er et regime som går inn og hacker de norske demokratiske strukturene i håp om at de skal inngå en handelsavtale med det samme landet etterpå. Det går jo ikke an. Dette er et land som bryter alle demokratiske prinsipper, eller et styre som bryter alle demokratiske prinsipper i måten å samarbeide med andre land, og så forventer de respekt etterpå. Vi må stå opp for demokratiet, og vi må stå opp for alle menneskerettighetene. Jeg husker når Langeland var stortingsrepresentant for SV, så nominerte han Castro til fredspris, fordi at han har så sabla bra helsesystem. Og jeg er helt sikker på at Langeland har rett til at Castro hadde et bra helsesystem. Men det hjelper ikke for alle dem som kjemper for friheten på Kuba. Og hvis noen tror, jeg må si at jeg synes disse bildene fra flyplassen var helt, i Afghanistan var helt forferdelige. Men jeg tenker, de vet hva frihet er. De vet at frihet er noe du faktisk er villig til å offre livet ditt til. Jeg har en god venn som heter Martin Lee, som har kjempet for Hongkongs frihet hele livet sitt. Og jeg kommer til å huske hele livet når jeg sto på et gulv sammen med han i Marrakesh, og så sa Martin til meg, husk det Trine, hvis du blir arrestert og du tar handa til en europeer og vrir den bak på ryggen, så gjør det vondt. Tar du handa til en afrikaner og vrir den bak på ryggen, så gjør det vondt. Gjør det til en amerikaner, så gjør det vondt. Men det dere i Europa må forstå, det er at det gjør akkurat like vondt for oss asiater. Og det å være relativ med menneskerettigheter, og si at noen land må vi ha forståelse for at menneskerettigheter ikke funker. Nei, kinesere klarer nok ikke å ha demokrati. De klarer ikke å bestemme, de klarer ikke å ha fri debatt. Det mener jeg er en relativering av menneskers verdi, som jeg mener at vi ikke skal stå for som vestlige demokratier. Hvis ingen er villig til å dø for vestlige demokratier sine verdier, så dør vestlige demokratier sine verdier. Og jeg blir skremt av et Kina som nå tiltar seg stadig mer økonomisk plass og bruker sin økonomisk plass for å fremme et kommunistisk diktaturtankegang som er skremmende i både synet på menneskerettigheter, men også synet på hvordan utviklingen skal være i Afrika og alle de andre landene de samarbeider med. De bruker, helt riktig, de bryr seg ikke om Afghanistan. De bryr seg ikke om de andre landene. De bryr seg bare om sine økonomiske interesser og sine imperialistiske strategier. Jeg skal stoppe. Trine, kan klappe for meg også. Ja. Trine blir skremt, mens du ser alt det positive. Tar du for lett på disse overgrepene vi ser på, mot mennesker, undertrykkingen? De totalitære tendensene? Vet du hva, når jeg skriver i norske medier og trekker frem en del av det positive som skjer i Kina, så får jeg en masse henvendelser, og det er, vi er veldig enige med deg, Erik, men vi orker ikke. Vi orker ikke å delta i debatten, for da blir vi mobbet på denne måten. Sammenligne dagens Kina med Hitler-Tyskland, som du gjorde på en rekke ganger i innlegget ditt. La oss reflektere over følgende.
Kina har en hangarskipgruppe, USA har 11. Kina har en tiendedel av de atomvåpnene USA har. Kina driver ingen militær virksomhet i Kuba eller Jamaica eller i Karibien, mens USA driver intens militær virksomhet i Sør-Kina-havet, rett inn i Kinas fjerde steiner. Og hvis Kina var medlem av NATO, så måtte Jens reise til Beijing hver uke for å klage. Han måtte reise for å klage på at de ikke ruster opp nok. For Kina bruker ikke 2% av bruttonasjonalproduktet sitt på militæret, slik kravet er til Norge, og USA er på 4. Så å se på Kina som en militær trussel mot verden og alle hitter Tyskland, er en total absurditet. Og vi må slutte med det, for det stenger for tankegangen. Og heldigvis så er amerikanske politikere mer fremsynte. Utenriksminister Blinken sa i forrige uke at vi trenger Kina i Afghanistan hvis vi skal klare å hindre den globale terrorismen komme ut av Afghanistan. Og hvis vi skal få et noenlunde ordentlig system i Afghanistan, ja, så er det bra at Kina engasjerer seg i Afghanistan. Det var Blinkens perspektiv. Men en ting er jo å se på den militære kapasiteten og måle det opp mot USA. Men man kan jo også se på andre måter Kina jobber på. For eksempel de voldsomme investeringene gjennom Belt and Road, Silkevei-prosjektet, som du blant annet har. Kan ikke det også være en måte å påvirke, få gjennomslagskraft, selv om det ikke er snakk om militær krigføring? Absolutt, men selvfølgelig driver Kina et kappløp om ressurser, som Trine sa, det er helt riktig. Det gjør jo USA og Europa også, så det er ikke noe spesifikt for Kina, men alle trenger for eksempel, la oss ta ressurser til mobiltelefoner som kommer fra Kongo, det er en utrolig vanskelig ting, og kineserne gjør det, men det er jo også Apple og Google og de amerikanske selskapene. Så det er jo ikke at ikke Kina fremmer sine stormaktsinteresser, men ta Belt and Road som er engasjert som eksempel. Belt and Road er nå de suverent største utenlandsinvesteringene i verden. Mye, mye større enn hva vi i Norge og Vesten totalt ser klare. Mye større enn Verdensbanken. Jeg arbeider for å gjøre dem grønnere, for å få vekk all kull, og jeg er veldig optimistisk på at i løpet av det nærmeste året eller to, så vil Kina stoppe alle internasjonale kullinvesteringer og gå all out for sol og vind. Men hvorfor gjør Kina dette? Jeg tror det er tre motiver, og de tre motivene er nøyaktig de samme som USA hadde da de drev Marshallhjelpen til Norge og resten av verden på 1950-tallet. Kina gjør dette av altruistiske grunner. De er mye rikere og mer utviklet land enn de fleste av de landene investerer i, så de ønsker å hjelpe. Kina gjør dette av maktpolitiske grunner, for selvsagt gir det makt og innflytelse og samarbeide med andre og investere i andre land. Og Kina gjør dette av økonomiske grunner, fordi kinesiske selskaper er akkurat likt skrudd sammen som vestlige selskaper. Kinesiske selskaper trenger markeder, de trenger råvarer, de trenger teknologi, og da trenger de internasjonale partnere. 130 land i verden har helt frivillig sluttet seg til Belt and Road og samarbeider tett med kineserne og ønsker bare en ting, få mer kinesiske investeringer. Men så ønsker de selvfølgelig også mer europeiske og amerikanske investeringer. Trine Skei Grande. Jeg må bare se en linje. Nå høres det ut som Erik Solheim, liksom det er så fælt å snakke for Kina, og det høres litt ut som Chartersvenn når han er sur for at han synes det er dumt å snakke mot vaksine. At han blir frøst ut for det. Det er veldig dumt å snakke mot vaksine. Ja, det er veldig dumt. Ja, og det burde han ha skjønt også. Og det er samme måte det å være den relativeringen som skjer på, og den utrolig naiviteten når det gjelder at Kina opptrer bare med gode hensikter rundt omkring i verden. Et demokrati må stå til rette for sin befolkning. Dette er et kommunistisk diktatur. Det som driver med massivt overgrep, overvåkning av egen befolkning, de kontrollerer dem ned til minste detalj. De har ingen frihet da. Og det å tro at dette regimet gjør alt av godhet og altruisme, det vi har sett engasjementet i Kina når det gjelder klima og også når det gjelder natur, handler om at de få folkelige opprørene som har kommet av befolkningen som reiser seg mot dette regimet, som har torset å gjøre det, har handlet om klima og det har handlet om natur. Fordi at folk ser at dette kommunistiske regimet er i ferd med å ødelegge hele planeten rundt dem med byer de ikke kan luftpuste i og en natur de ikke kan leve i. Og dermed så har det vært det lille anropet til noen som har tort å stå opp.
Jeg mener at hvis du skal ha et ønske om å utvikle Kina i en positiv retning, så må vi ha et land som respekterer menneskerettigheter. Vi må ha et land som respekterer befolkningen de faktisk er satt til å styre. Og det å tro at de opptrer i Afrika med å få tak i disse grunnressursene bare av ren godvilje overfor Afrika, det tror jeg ingenting på. Fordi, jeg sa at det var tre grunner, altruistiske, maktpolitiske og økonomiske. Ja, og jeg sa ikke at det var bare godvilje. Og det første godvilje. Tror jeg ikke noe på, for du ser, vi bruker milliarder av penger på bistand. Vi bruker milliarder av penger på å bygge opp demokratiske strukturer og bygge opp helsetjenester og andre ting. Hvis du ser hvordan Kina opptrer i verden, så opptrer de kun som handelspartner til disse landene. Og der de flytter alle grunnressursene fra landene inn i sine produksjonskanaler. De opptrer som en gammel imperialist, litt sånn som Storbritannia var for 100 år siden, i måten de opptrer i å klare å være aktør i det internasjonale markedet. Og jeg synes det er så rart at du ikke kan se hvilke menneskerettighetsovergrep som skjer i denne nasjonen, at vi kan stå utenfor og si, nei, her kjører så mye elbuss, altså, da får de ta livet av så mange uigurer de vil. Det at du aldri kan, det at du aldri kan klare å sammenligne, at du sier at nei, de gjør så mye bra på den ene siden, så det gjør ikke noe, de overgrepene de står på den andre siden. Vet du hva, Trine, for tre uker siden så var jeg med på et møte om Belt and Road, sammen med den kinesiske utenriksministeren. Der var alle utenriksministre fra Sørøst-Asia. De tør ikke, Anna. Alle utenriksministre fra Sør-Asia, unntatt India. Alle utenriksministre fra Sentral-Asia. Der var den konservative kolumbianske presidenten, den konservative chilenske utenriksministeren. Du kan ikke mene at Colombia og Chile ikke tør noe annet enn å samarbeide med Kina. Det er 130 land som helt frivillig, mange av dem til og med europeiske, som helt frivillig har gått inn i et samarbeid med Kina. Hvorfor? Jo, fordi de synes det er i sin egen interesse. Hvis Malawi, eller Chile, eller Bolivia, eller Kazakhstan, eller Indonesia samarbeider med Kina, så gjør det ikke for Kina. Det gjør det for seg selv. Det er fordi de ser dette som i dypeste egeninteressen for disse landene. Ja, fordi at hvis de får denne store økonomien mot seg, hvis de opplever sånne kampanjer som for eksempel Australia opplever da, med store boykotter av dem av egene sine produkter, det at australsk vin ikke var lov til å kjøpe lenger, at de øket tollen på australske produkter fordi at de bare gjorde et eller annet de ikke likte. Tenk deg å ha et så stort land i skolegården som trakasserer andre land på den måten, som gjør at store land ikke tørs annet enn å være med på disse prosjektene som de har bestemt seg for at de skal gjøre, eller en bitteliten elite i dette landet har bestemt seg for at de skal gjøre. Men Trine Skei Grande, du ønsker da at Norge ikke skal inngå en frihandelsavtale med Kina. Hvordan skal vi da nå gjennom med en dialog? Er det grunn til å tro at kineserne kommer til å lytte på oss hvis vi går fra det forhandlingsbordet? Nei, jeg mener at vi skal sitte ved forhandlingsbordet. Iselin må bare holde på. Fordi at jeg mener at dialogen er viktig hele tiden. Men jeg mener at det som har skjedd det siste året tilsier at det er vanskelig å inngå en sånn avtale. At du skal inngå en avtale med et land som hacker parlamentet i det landet de skal inngå avtale med. At du skal inngå avtale med et land som bryter avtaler, og inngå avtale med et land som gjør det verre å handle med landet etter at avtalen er inngått, sånn som Australia gikk på en ble med. Da må vi lære av det. Da må vi lære. Og vi er ikke den største kyllingen i denne hønegården. Og når vi ser hvilke hakkestrukturer de har på selv ganske store land, så har Norge veldig lite å stille. Det eneste jeg er enig med Erik i, det er at det å samarbeide Europa er nøkkelen. Samarbeid Europa er nøkkelen. Samarbeid mellom demokratier er nøkkelen for å stå opp imot disse imperialistiske kreftene. Du mener at Norge bør inngå en frihandelsavtale med Kina? Jeg mener Norge bør inngå en frihandelsavtale med Kina. Jeg mener vi bør stimulere til mest mulig handel med de aller fleste land, fordi all erfaring er at det økonomisk framgang bidrar over tid, ikke fra dag til dag, men over tid til bedre menneskerettigheter og en bedre situasjon for mennesker i alle landene. Men jeg mener også at Europa er det beste beskyttelsen Norge har, for det er jo selvfølgelig riktig at Norge sammenlignet med Kina er liten. Norge sammenlignet med USA også veldig liten. Hvis Trump kommer tilbake i 2024, så får vi en president i USA som knapt deler noen verdier med denne forsamlingen her. Da trenger vi beskyttelse. Jeg deler ikke det perspektivet at Kina er helt fundamentalt annerledes enn USA. Kina er en stormakt som ivaretar sine interesser, som USA er en stormakt som ivaretar sine interesser. Det er også perspektiv for alle disse 130 landene som er med i Belt and Road. Alle de samarbeider helt frivillig, ikke truet og presset av noen grunn med Kina. Men alle sammen ønsker også samarbeid med USA. Det er ingen som ønsker å velge.
Og for Norge å kunne unngå dette presset fra både USA og Kina, så er det vår beste beskyttelse er i Europa. Når Kina går inn med så enorme summer og investeringer i infrastruktur i fattige land hvor det ikke har skjedd noen utvikling, er disse da landene, når du sier at det frivillig, er det da? Eller er det eneste muligheten for dem til å få til utviklingsprosjekter? Jeg bodde i flere år i Kenya. Det er nå en fantastisk jernbane fra Mombasa ved kysten til Nairobi. En alldeles nydelig. Det er noe av det som fungerer aller best i Kenya. Alle kenyanere er stolte av det. Det er bygd av Kina. Nå går den videre innover i Kenya, og håpet er at den skal gå videre til Uganda, kanskje til og med til Rwanda og Sør-Sudan i fremtiden. Det vi bør stille spørsmål om, og sette opp et stort speil, hvorfor klarer ikke vi i Vesten å lage lignende infrastrukturprosjekter? Kina har også bygd jernbane fra Djibouti til Addis Ababa. Kina har bygd det nye trikkesystemet i Addis Ababa. Vi har ikke de siste årene fra Vestens side eller Verdensbanken klart noe av dette. Og det er det alle afrikanske presidenter spør meg om. Hvis jeg kommer og kritiserer Kina, så sier jeg, men vi er ikke interessert i å høre kritikken av Kina. Vi er interessert i å høre hva du kan gjøre. Hva kan Vesten gjøre for oss? Da tar vi siste spørsmål her. Og det er det som skremmer meg, at Kina bruker sin økonomiske makt til å fortelle at idealet er et kommunistisk diktatur. Men de gjør ikke det. Jo, det er det de gjør. Det er det de gjør. Jeg er helt enig at vi skulle også hatt bedre bistand. Vi skulle sørge for at vi har investert også i infrastrukturprosjekter. Det har vært en av mine babyer når det gjelder for eksempel oljefondet sine investeringer, og det har vi fått til nå. Så vi kan også være med på denne byggingen. Men det å tro at Kina bare gjør det av sitt gode altruistiske hjerte, når vi ser hvordan de bruker makten sin, og også bruker den makten sin til å overfor egen befolkning, det mener jeg en utrolig naiv tilnærming. Vi må huske på at denne imperialistiske makten, den må vi stå opp imot, både med å delta i å bygge verden og bygge demokratier, men vi må også sørge for at vi sier at menneskerettigheter ikke er noe relativt, at menneskerettighetene til kineserne er akkurat like stor som vår, og det gjør akkurat like vondt når du brekker ryggen på en asiat som når du gjør det på en øyne. Vi er på overtid nå. Du får et siste spørsmål, Erik Solheim. Tenk et øyeblikk på det. Nei, nå får du et spørsmål. Okay. Etter demonstrasjonen på den himmelske, eller massakren på den himmelske fredsplassen 1989, så sa du i et intervju til Aftenposten at selv om Norge ikke har så stor påvirkningskraft, så har vi et moralsk ansvar. Tyngdekraften har jo ikke, eller maktforholdet mellom Norge og Kina har jo ikke endret seg så mye siden da, og i hvert fall ikke i Norges favør. Har vi ikke fortsatt et moralsk ansvar? Absolutt, og vi skal stå for våre verdier og våre ideer. Og den aller viktigste måten vi gjør det på er å vise at det fungerer så bra i de demokratiske systemene at dette er attraktivt for andre. Jeg sitter akkurat og leser Bill Burns. Han er, man kanskje sier, USAs fremste diplomat de siste 30 årene. Han som forhandlet fram avtalen mellom USA og Iran om ikke-spredning, og var en av fremste diplomat i Moskva og mange andre steder. Han sier det veldig klart. Resten av verden ser ikke på hva vi sier. De ser på hva vi gjør. Fungerer det amerikanske demokratiet bra, så blir det attraktivt for resten av verden. Fungerer det dårlig, så er det lite attraktivt for resten av verden. Og hvis vi vil påvirke, det er fint å si fra, ikke noe galt i det, men hvis vi vil påvirke Kina, så bidra til faktiske, konkrete forbedringer av menneskerettigheten i Kina, ja, så må vi ha et partnerskap med dem, vi må samarbeide med dem. Da må vi gå mot avslutning. Men da tror jeg vi har kjernen hva vi er uenige om. Jeg mener at det kinesiske samfunnet ikke fungerer godt. Altså, jeg mener helt klart at demokratiene har sine utfordringer. De utfordringene syns jo, fordi at vi har åpen debatt, vi har åpne valg, vi har frie valg. Det kinesiske systemet kommer jo ikke til opposisjon til ordet. Menneskerettighetsbruddene syns ikke. Det syns veldig godt. Da avslutter vi der. Jeg tror at hvis du spør en vanlig kineser om innsyneren har i tilstand i sitt eget land, da tror jeg du ser det. Du kan bare se det på hvordan covid har blitt behandlet. Ja, takk til. Hadde vi hatt åpenhet fra dag 1, så hadde denne pandemien ikke vært her. Takk for en engasjert duell, Erik Solheim og Trine Skei Grande. Da håper jeg det blir minst like mye energi da vi kaller inn til paneldebatt. Velkommen inn, Henning Kristoffersen, Øystein Tunsjø og Kristin Dahlen.
Det er jo heldigvis, hvis du kan si det, ikke bare sånn at det er Norge som sliter med forholdet til Kina, og hvordan vi skal balansere mellom både USA, og hvordan skal vi legge oss på EUs linje overfor Kina. Så hvis jeg spør deg, Øystein, er det en ny kald krig på trappene? Hva sier du når det spørsmålet kommer? Nei, det er ikke noen ny kald krig på trappene. Men det vi har fått er en ny supermaktrivalisering. USA og Kina er desidert de to mektigste landene i verden. På samme måte som USA og Sovjetunionen var de to mektigste landene under den kalde krigen. Men denne nye supermaktrivaliseringen i det 21. århundre er fundamentalt annerledes enn hvordan det var i det 20. århundre. Og det gjelder på alle områder, men kanskje viktigst og enklest å forstå er jo det geopolitiske bildet. Altså USA og Kina, de møter hverandre ikke på landjorda i Europa, de møter hverandre ute til havs i det maritime domene i Øst-Asia. Det betyr at rivaliseringen er mye mer ustabil. Du har Sør-Kina-havet, du har Taiwan-strædet, du har Øst-Kina-havet, og man har ikke noen sånne øst-vest-skille. Du har ikke noen snubletråder, du har ikke noen Berlinmur. Du har ikke noen buffersoner, du har ikke noen innflytelsesfærer. Det er liksom veldig dynamisk, og de møtes hele tiden. Og derfor mener jeg at risikoen for konflikt er større i dag enn det det var under den kalde krigen. Så har du ideologisk, så er Kina annerledes enn Sovjetunionen, som er opptatt av global kommunistisk revolusjon. Kina er ikke opptatt av det i dag. Det er annerledes selvfølgelig økonomisk. Trine og Erik Solheim var inne på dette her i debatten sin, men altså, vi har en økonomisk samkvem i dag som er helt annerledes enn det var under den kalde krigen, men samtidig så får vi utfordring for eksempel med handelsavtalen med Kina, fordi denne supermaktrivaliseringen ligger der i bakgrunnen og gjør det problematisk for lille Norge å signere en frihandelsavtale med Kina. Ja, for hva vil Kina med Norge er jo egentlig tittelen på denne debatten, og hva er svaret ditt? Nei, altså det er jo litt som disse debattantene var inne på, altså, det er veldig lite. Kina, altså Norge betyr veldig, veldig lite for Kina. Men altså, kanskje den enkleste måten å tenke på det, bare sånn kort oppsummert, Norge, altså ta en Nobelprisen. Kina vil ikke ha en ny Nobelpris. Det er de veldig opptatt av. Det tror jeg vi også skjønte. Så liksom, at Norge skal drive og blande seg inn i menneskerettighetsspørsmålet i Kina, det liker ikke kineserne. Og det vil de ha seg frabedt. O, olje. Altså, Kina er opptatt av Norge som en oljenasjon. Kina eksporterte olje i 1993. I 2013 ble Kina verdens største importør av olje. Altså, det er en enorm ekspansjon på 20 år. Og det er klart at man har interesser i norsk næring, særlig olje og petroleum, gass, i norsk shipping, i nisjebransjer i Norge. Sånn sett, også R-en kan stå for liksom sånn, man ønsker ikke å rane det til seg, men man ønsker på en måte å få tilgang til norsk teknologi. Sånn sett, også G-en kan det stå litt sånn for at Kina ønsker at Norge skal glemme hvor vi befinner oss. Altså, det betyr USA er Norges sikkerhetsgarantist, ikke på grunn av Kina, men på grunn av vi grenser til Russland. Og Norge er en del av et vestlig fellesskap, NATO og så videre. Men til den som ønsker at vi skal glemme det. Solheim snakker hele tiden, vi må ikke velge side. Men Norge har valgt side. Og det dreier seg ikke om Kina, det dreier seg om hvor vi befinner oss i verden. Med grenser til Kolahalvøya og våre sikkerhetsutfordringer i nord. Og at USA er vår viktigste alliert, og at ingen andre i Europa kan ta over den rollen. Og derfor så må Norge lene seg til en side. Og det presset blir sterkere og sterkere. Så jeg er veldig spent på hva en står for. Ja, hva var det? Glemme, og en står for å endre. Altså, ja. Gjennom denne gangen her sånn, disse N-O-R-G, så kommer man til slutt til å, fra Kinas side, håper å endre Norge. Altså, ja. Endre Norge i den forstand at vi bør ikke lene oss mye på USA. Ja, det hadde vært fint om Europa var en selvstendig autonomi og hadde en egen stemme, fordi det gir Kina mulighet til å påvirke Europa mer, bygge dem mer i sin retning. Henning Kristoffersen, tror du, når du hører det her, tror du at Kina vil lykkes med å trekke Norge nærmere seg, og at det er et mål for dem? Mitt utgangspunkt, jeg har jobbet med Kina i
20, kanskje snart 25 år. Og i løpet av de årene så må vi nok innse i Norge og i Vesten at vi har bommet veldig mye i våre analyser av Kina. Vi har bommet i forhold til å forstå dynamikken i Kina. Jeg har hørt om boblesprekk og kommunistpartiets fall i hele den tiden jeg har holdt på i Kina. Det er grunn til å si i dag at kommunistpartiet kanskje står sterkere enn noen gang i den kinesiske befolkningen. Og det er noe vi må forholde oss til. Og når jeg sier at vi har bommet i våre analyser av Kina, så er det viktig å spørre seg hvorfor har vi gjort det? Har vi stilt de riktige spørsmålene i forhold til Kina? Jeg har vært spesielt opptatt av den kinesiske befolkningens forhold til kommunistpartiet. Og det er veldig vanskelig å komme ut av en tankegang fra vårt ståsted, som er relativt enkel, at et ettpartisystem som ikke er valgt av folket, kan rett og slett ikke ha støtte i befolkningen. Det er veldig unyansert. I 1989, studentopprøret i Beijing, massakren, så vil jeg si at det ble inngått en uskreven avtale mellom den kinesiske befolkningen, først og fremst middelklassen, og kommunistpartiet. Dere bryr dere ikke om politikk. Partiet på sin side leverer velstand, et bedre liv, økonomisk fremgang, stabilitet, slik at befolkningen kan få det litt bedre hver dag. Og så har jo det skjedd. Den store delen av den kinesiske befolkningen har fått det litt bedre hver dag. Åpenbart så er det undertrykkelse i Kina, jeg har vært inne på problematikken, men i det store og hele riktig. Men inntil et punkt, og det er viktig. For noen år tilbake så er jo, altså forurensning er et enormt problem i Kina. To temaer før den sittende presidenten tok makten i 2012 var ekstremt viktig for den kinesiske befolkningen. Forurensning og korrupsjon. Og hva skjer da? Jo, det er faktisk en sånn, da blir det et brudd på den uskrevne avtalen, fordi at livet blir ikke litt bedre hver dag hvis ikke du får puste i Beijing eller masse andre byer i Kina. Og hva gjør kommunistpartiet da? Jo, da har de et voldsomt fokus på nettopp å bekjempe forurensning og korrupsjon, som de fortsatt har. Hvorfor sier jeg det? Jo, det er fordi at det er ikke sånn at kommunistpartiet ikke forholder seg til befolkningen. Det er ikke sånn at kommunistpartiet ikke forholder seg til hva befolkningen føler, hva som er viktig for dem, fordi at det er helt sentralt for kommunistpartiets mulighet til å styre landet. Så det er ikke sånn at de forholder seg til befolkningen sin gjennom valg, sånn som vi gjør, men dette kinesiske ordtaket om å legge øret til bakken, altså lytte til befolkningen, det er ekstremt viktig for kommunistpartiet. Og det er, som jeg sa, god grunn, og det er masse utenlandske undersøkelser av veldig gode miljøer på Harvard for eksempel, som har fulgt det tema som jeg er opptatt av, altså kommunistpartiets forhold til befolkningen i over perioder på 8-10 år, store undersøkelser, og det er undersøkelser internt i Kina hele tiden om hva den kinesiske befolkningen er opptatt av. Så jeg tror kanskje det er noe av den største vanskeligheten, største utfordringen når vi prøver å forstå Kina, det er dette forholdet mellom kommunistpartiet og befolkningen. USA har vært relativt ekstreme under Trumps tid, men fortsatt så er det veldig viktig for veldig mange å fremstille kommunistpartiet som det onde, det sorte, og den kinesiske befolkningen som det gode, det hvite, og mer som oss. Og når vi hevder at det finnes genuin støtte til kommunistpartiet i Kina, så er nesten alltid svaret fra vestlig side at jo, det er jo ikke noe rart, det er propaganda, det er undertrykkelse, vi aner jo ikke hva den kinesiske befolkningen syns. Ja, det er en del av sannheten, men det er aldri hele sannheten. Og det har jeg lyst til å bore litt med Kristin Dahlen, vi kan komme mer tilbake til det. Fint, let's go.
Du, jeg tror vi med veldig stor sikkerhet egentlig kan si at det neppe har vært en debatt eller en kronikk om Kina som ikke har snakket om de 700-800 millioner som løftet ut av fattigdom. Og det jo kanskje noe av nøkkelen til å forstå hvorfor Kommunistpartiet i år feirer 100 år. Og still going strong. Kristin Dahl, kan ikke du prøve å hjelpe oss litt med hvor høyt disse 700-800 millioner løftet? Hva med de andre som ikke løftet? Ja, hjelp oss litt med å komme bak det tallet. Ja, jeg tror det var, jeg trodde du og jeg, Henning, at vi kjente hverandre ganske godt, men det var jo artig at du nevnte disse undersøkelsene fra Harvard om forholdet til befolkningen, for det har jo vi faktisk, jeg er en av de som har vært med å gjøre det, så det har jeg sittet midt i det. Så, og jeg tror i tillegg til forurensning og korrupsjon, så viste jo alle disse undersøkelsene at det folk i tillegg var kanskje enda mer opptatt av, var fattigdom, og det var ulikhet i det kinesiske samfunnet. Og det kinesiske samfunnet jo et av de mest ulike samfunnene i hele verden. Det ligger omtrent på linje med USA. Men det å kunne løfte de fattigste høyere opp har jo ligget tett både til kommunistpartiets ideologi, men også en måte å legitimere seg selv på, at man skal være et parti for folket. Men det har også vært veldig sentralt i noe senest Xi Jinpings politikk, men dette begynte jo lenge før, særlig da under Hu Jintao og Wen Jiabao. Og disse 700-800 millioner menneskene som løftet ut av fattigdom, de aller fleste av de, og jeg liker ikke å si løftet ut av fattigdom, for de aller fleste har jobbet hardt for å komme ut av fattigdom. De har løftet seg selv, ja. De har løftet seg selv og jobbet hardt. Men mange, i begynnelsen, den store, store majoriteten, klarte å jobbe seg ut av fattigdom nettopp fordi at det ble en endring av dårlig politikk fra tidligere, ikke sant? Det ble gitt muligheten til at folk kunne dyrke det de ville, selge det de ville, ha større eierskap til leiligheter, altså det ble og ikke minst infrastrukturprosjekter som ble bygget opp, så det blir på en måte en reversering av dårlig politikk fra tidligere. Men så tror jeg også det viktig å huske at fra 2015 til i dag, så har jo man liksom smykker seg da med et utsagn som vi kan kanskje le litt av etterpå, om at fattigdom totalt utryddet i Kina i dag. Det tror jeg det ingen som tror på, det tror jeg heller ikke det noen i Kina som tror på, men de siste da, kanskje 100 millioner eller hva det var som ble løftet, jobbet ut av fattigdom til slutt, handlet jo nettopp i stor grad om at det var en aktiv politikk som ble ført for å legge til rette for at folk da på landsbygda, ikke i byene, for det må man vite om kinesisk fattigdomsutryddelse, hvis man kan bruke det ordet, at det handler ikke om folk i byene, man har valgt å definere fattige kun på landsbygda. Men da ble det lagt til rette for modernisering av jordbruk, det blir lagt til rette for høyere utdanning, det ble lagt til rette for at folk flyttet fra veldig avsidesliggende steder og inn til større byer. Og også omgjøring av en del områder som var, når det gjelder klima, så var de dyrket alt for hardt, så det ble tilbakeføring til for eksempel skog og sånn, som har i tillegg gitt mange jobber til befolkningen. Så jeg tror det viktig å huske på at disse som har kommet ut av fattigdom i Kina har jo da, sånn som Henning snakket om, fått rettigheter man ikke hadde før til for eksempel helsetjenester, og det finnes et sikkerhetsnett, det ikke i nærheten av hva vi kan snakke om her hjemme hos oss, men Kina nok i ferd med å etablere en større grad av et velferdssystem enn det man har hatt tidligere, og det trenger de, nettopp fordi at fattigdom, som et så viktig tema i Kina, fattigdom ikke statisk, det jo dynamisk, det endrer seg hele tiden. Så selv om man har liksom fått en viss mengde folk over en fattigdomsgrense, som ikke så høy, når du spurte hvor høyt, så det jo ikke høyt, men det er helt reelt at mange har fått mye bedre levestandard, og at det liksom etablert et nivå der man ikke skal, at man kan argumentere for at det faktisk noe som, hvis du under det, så har du rett på stønad og hjelp da. Og så jeg den første, når jeg har studert dette her, til å innrømme at det jo ikke bestandig det funker. Det store utfordringer med implementeringen av disse systemene.
En av de tingene som jeg synes var veldig interessant da jeg intervjuet deg til boka mi, så mange av dere kanskje lest en del i avisene om dette poengsystemet man har innført i Kina, som rett og slett man forsterker god adferd og straffer ikke så dårlig adferd. Og det kan være for eksempel på et sånt tilforlatelig nivå, som at før 2010 så var det litt sånn, det var litt risikosport å gå i gaten i Beijing. Det var mye tuting og biler som kjørte på rødt lys. Og det kom tilbake etter at Norge var ute av fryseboksen. Så var det jo, som Xi Jinping selv ville sagt det, ganske harmonisk og fredelig i gatene. Og da var det første som leste meg opp på det her, at jeg skjønte hvorfor. Fordi man har altså et sånt ansiktsgjenkjenningsteknologi som gjør at hvis du tuter eller kjører på rødt lys, eller jeg går på rødt lys, så risikerer jeg faktisk å havne på storskjerm i byen. Navnet mitt kan bli satt opp på lister sånn at alle kan se at jeg har gjort noe galt. Når du snakker om man prøver å implementere velferdstjenester for alle, så sa du noe med en ubehagelig tanke med dette poengsystemet og denne teknologien er hvis man kobler denne teknologien og behovet for velferd. Kan ikke du si litt om det? Ja, da, hva tenkte du akkurat? Altså, du sa det uhyggelige er, ikke sant, her jobber Kommunistpartiet med å bygge et bedre velferdssystem, og ved hjelp av ny teknologi også, men hva om den teknologien blir brukt mot innbyggerne, eller man kobler velferdstjenester til dette poengsystemet? Ja, du tenker at man ikke får rett på velferd fordi man har kjørt på rødt lys. Mm. Ja, eller kanskje verre adferd enn det da. Ja. Jeg tror det er viktig å huske på at det er ikke lenge siden Kina ikke hadde datasystemer på innbyggerne sine nesten i det hele tatt. Kina, selv om vi ofte tenker på det som en sentralstyrt stat, så er den egentlig veldig desentralisert. Forskjellige provinser har helt forskjellige... vi har et folkeregister, finnes ikke, har i hvert fall i lang tid ikke funnet disse tingene, sånn at informasjon om folk når de reiser fra et sted til et annet, som kinesere jo har gjort i mange år, nettopp for å søke nye muligheter og etablere nytt liv, så kan du reise fra et sted til et annet. Da finnes det ingen informasjon på deg. Så det er liksom et sånt kjempebehov for å lage, og der har det jo gått i taket, der lager man jo systemer på alt, og når man ikke har personvernsreglement som vi har i det hele tatt, og det er jo tett knyttet til rettigheter og personlige rettigheter og menneskerettigheter egentlig også, så ble dette her et system, litt sånn veldig behov for et system, hvor man kan overføre informasjon om folk, fordi det nettopp er veldig viktig både for å se at folk ikke har liksom kjørt seg totalt bankrupt på et sted, og så kommer de til et annet sted og prøver å gjøre akkurat det samme. Men også fordi at det er liksom, det blir et system som ikke har de reglene vi har når det gjelder personvern og sånne ting. Og da er det jo, så klart, jeg står 100% ved det jeg sa, det er jo veldig skremmende. Mm. Hvis man kan koble sammen alle disse typene data, som vi jo til en viss grad gjør her også. Absolutt. Alle dere som har vært her i dag og registrert, det er enorme muligheter for å koble sammen data, så da trenger man jo nettopp lover og regler for å regulere det. Og det har man ikke i Kina, og da kan man plutselig komme i situasjoner hvor man kobler disse dataene, og de blir ofte samlet inn av store teknologikompanier, eller sånn firmaer i tillegg. Og i Kina så kan myndighetene gå til Tencent eller Alibaba og si, jeg vil ha deres dataregistre. Mm. Og da er det jo absolutt skremmende å tenke hva man kan ende opp med igjen. Men vi er jo ikke der enda, men potensialet ligger der. Altså. Ja. Henning, du hadde lyst til å kommentere på det? Dette synes jeg er utrolig interessant. Det er ingen tvil om at Kina nå, i denne perioden, går i en mer autoritær retning. Da er kontroll helt sentralt, og med de teknologiske mulighetene som er nå, så blir det brukt av Kommunistpartiet til fulle. Det kan vi slå fast, men likevel så er det veldig, så er vi så raske på å hoppe på konklusjonen, og da er vi med en gang på at nå får vi sånn George Orwell samfunn i Kina, og så har vi slått fast det. Det er veldig dumt, fordi at dette er i spill i Kina nå. Vi vet ikke hvordan dette blir. Historien om Kina er for all del ikke skrevet. Og nylig, helt nylig, så var det en sak i Høyesterett i Kina
om å stramme inn på bruken av ansiktsgjenkjenning for private selskaper. Myndighetene har selvfølgelig alltid alle muligheter for å gjøre hva som helst i Kina. Det er en autoritær stat, men det sier noe om at dette er i spill, og når da folk i Kina blir mer og mer bevisst og mer bekymret for at de må liksom ansiktsgjenkjenning på alle mulige områder. Jeg husker jeg var på rett før pandemien så var jeg i Kina, jeg skulle på do, det må man jo innimellom. Og så var jeg på et kjøpesenter, og da måtte jeg ta ansiktet mitt liksom foran en sånn boks, og da kom det en viss lengde med dopapir. Så hvis jeg skulle ha mer dopapir enn det, da måtte jeg få en annen person til å komme inn da. Mitt ansikt fikk jo ikke mer dopapir. Så det er på en måte, så det blir jo in absurdus, ikke sant? Men det er ikke sånn at kineser ikke er opptatt av dette her, og det er heller ikke sånn at myndighetene da ikke er opptatt av at kinesere er opptatt av det. Så Høyesterett nå i Kina strammet inn og slo fast at det skal ikke være fritt fram for denne type det som er relatert til det poengsystemet og ansiktsgjenkjenningen som er koblet til det. Så det er i spill. Jeg tror det er veldig viktig å huske på akkurat det poenget som du sier der, at vi som jobber med Kina og holder på med det mye, vi vet jo at det er store interne debatter rundt mange av disse spørsmålene, særlig når det gjelder akkurat med personvern og sånn. Jeg har kinesiske kolleger som har forsket på folks holdninger til personvern i mange år, så det er jo ikke som om ikke dette blir debattert i Kina også. Og det, jeg visste ikke om den høyesterettsdommen, men det viser jo da at dette her er jo ikke, man kan ikke kjøre ut hva man vil heller. Det er interessant, ja. Jeg ble også selvfølgelig veldig nysgjerrig på hva det var med ditt ansikt som tilsa. Ja, det er mulig det var bare mitt ansikt som ikke likte deg, selvfølgelig. Det har jeg ikke tenkt. Det er jo selvfølgelig noe å forske på. Ja, selvfølgelig en mulighet der, ja. Du, vi snakker om teknologi og overvåkningssamfunn som et sånn, hva skal jeg si, skremmebilde ved Kina. Og så er det jo militær opprustning. Erik Solheim sa jo noe om størrelsesforholdet militært. Du kan sikkert si litt mer om det. I juni så fikk vi jo se satellittbilder av rakettsiloer som var under bygging i Yumen i Gansu-provinsen og Hami i Xinjiang. Og da tenkte jeg, kan du hjelpe oss med å tolke hva betyr det her? Er det noe virkelig stort på gang? Kommer vi til å se mer av dette? Hva har Kina for planer nå? Nei, altså de satellittbildene vi så over disse nye siloene, det tyder på at Kina tar på alvor den teknologiske utviklingen som skjer nå. Kina har alltid hatt en sånn atom- eller kjernevåpenstrategi som går på at de skal ha en annen slags evne. De har sagt utad at de vil ikke angripe med atomvåpen først, men blir de angrepet enten med konvensjonelle eller atomvåpen, så ønsker de ha en mulighet til å gjengjelde et slikt angrep. Den evnen er i ferd med å forvitre, hovedsakelig på grunn av den teknologiske utviklingen av fire ulike retninger. Og det ene er amerikanerne bygger et missilforsvar, altså et ballistisk missilforsvar. Det betyr at la oss si at amerikanerne angriper Kina, og så står det igjen 10 siloer, og så fyrer de av de for å gjengjelde det angrepet, og så kanskje er det et missilforsvar som slår ut de, så klarer de ikke å gjengjelde angrepet. Det er bekymringsverdig fra Kinas side. Og så er det en utvikling på cyberdomenet, hvor man er redd for at et cyberangrep kan slå ut deler av dette systemet, kommando og kontroll, eller bare hele det å avfyre disse missilene. Man har sett at dette har vært brukt for eksempel mot Irans atomvåpenprogram, og man er redd for det. Det tredje er at vi har fått en rekke nye typer missiler, altså hypersoniske missiler, og disse er mye vanskeligere å beskytte seg mot. Amerikanerne har liksom et sånt global strike, altså de skal kunne slå ut alt mulig fra hvor som helst i verden. Og med helt nye missiler som går raskere, som endrer kurs og som gjør det vanskeligere for kineserne å beskytte kapasitetene sine. Så det vi ser er jo rett og slett bare at kineserne responderer på denne teknologiske utviklingen. Og sånn sett så er det ikke unaturlig det vi ser. Spørsmålet er jo bare hva dette vil føre til på amerikansk side. Vil amerikanerne da, som ligger litt i kortene, utplassere for eksempel kort- og mellomdistansemissiler i Øst-Asia-regionen?
for å liksom videre og så få et viss ikke et våpenkappløp sånn som under andre sånn som den kalde krigen men I hvert fall noe som ligner litt på dynamikken da. Mm. Liksom altså alle har jo glemt det men USA brukte 10% av BNP på forsvaret I snitt gjennom den kalde krigen. Sovjetunionen brukte 20%. Og det riktig som Erik Solheim sa, at Kina nå bruker under 2%, men de siste 20 årene så har de I snitt brukt 2% av BNP for forsvaret. Så det litt sånn triksing og mixing med de offisielle tallene. De bruker mer enn de offisielle tallene tilsier, men de ikke I nærheten av hva det våpenkappløp på den opprustningen vi hadde under den kalde krigen. Men det klart, den teknologiske utviklingen, det forsterker dette bildet. Du var inne på det I din innledning, og jeg føler at når jeg snakker med Asiaforsker, så som faren for det man kaller et sjøslag I Sør-Kina-havet reell. Så hvordan kan det arte seg? Hvordan kan det, hva det vi risikerer? Nei, jeg mener at det her må vi ta på største alvor. Altså, den kalde krigen, det var en terrorbalanse. Man sa hit, men ikke lenger. Krysset det øst-vest-skillet I Europa, så risikerte du 3. Verdenskrig med atomvåpen. Fordi amerikanerne var konvensjonelt underlegende Sovjetunionen I Europa. I dag så står USA og Kina mot hverandre, ikke på landjura. Hadde de stått mot hverandre på landjura, så hadde PLA, kinesiske herren, vært overlegne amerikanerne. Men de møtes ute til havs, og der ute så amerikanerne konvensjonelt overlegne i militærmakt. Og det gjør at amerikanerne trenger ikke å si til kineserne, hvis dere prøver å invadere Taiwan, så starter vi en atomkrig. Så vi vet ikke helt hva amerikanerne kommer til å gjøre. Og det faktisk høres kanskje bra ut for noen, og da slipper vi atomkrig, men det øker risikoen for at vi får en militær konflikt. Så vi kan få et sjøslag ute til havs I Sør-Kina-havet, Taiwan-strædet, Øst-Kina-havet, et eller annet sted I maritime domene I Øst-Asia, mellom USA og Kina. Det kommer ikke til å eskalere, tror jeg, til noen verdenskrig eller sånt. Det en begrenset krig I det domene, men det kommer til å ha enorme implikasjoner. Fordi 90% av verdenshandelen I dag, den transporteres sjøveien. 7 av de 10 største havnene I verden I Kina. Og når den konflikten her kommer, om det om 5 år, eller neste uke, eller om 10 år, eller 20 år, eller 30 år, så bare blokkeres alt. Verdenshandelen stopper. Det kommer ikke til å gå noen skip ut og inn av Kina. Får vi ikke dopapir, eller? Nei, det slutt på å reise til Kina og legge seg på toaletter med dopapir. Sånn at altså, vi må ta det på blodig alvor. Altså, alt stopper opp. Det ikke sånn at vi ikke får ansiktsmasker fra Kina lenger. Alle verdikjedene I verden I dag, stopp når den dagen kommer. Og jeg selv om vi har en frihandelsavtale også. Det frihandelsavtale, bare glemme det. Det bare tullet å signere en frihandelsavtale med Kina. Men den kan vi ta med Henning på bakgrunnen. Men jeg synes at vi burde tenke på det. Og det siste poenget her at norske forsvaret, som jeg en del av, vi burde tenke på at når den konflikten oppstår I Øst-Asia, så gir det Russland et handlingsrom I Europa. Og det har vi ikke planverk for. Vi har ikke tenkt igjennom at amerikanerne går all in I Øst-Asia, og så gjør russerne noe I Baltikum eller Ukraina eller hvor det måtte være. Og så det I konflikt med NATO, så setter de et bastionforsvar I nord, ikke fordi de skal invadere Norge, men fordi det en konflikt med NATO. Og så amerikanerne, de har ikke noen ressurser til å sende til våre nærområder, og så sitter de I saksa. Mm. Jeg tenker, det her var jo uhyggelig å høre på, synes jeg. Siden vi inne på dette med sikkerhetspolitikk, og jeg innledet med Afghanistan, hva slags rolle kan Kina spille nå I situasjonen med Afghanistan? Erik Solheim var jo veldig opptatt av at vi trenger Kina hvis vi skal løse klimakrisen. Vi trenger de økonomien, åpenbart. Henning, har du gjort deg noen tanker om dette? Det sikkert mer Øysteins område, men Kina veldig pragmatiske når det gjelder hva de vil med verden. Og jeg tenker 20%-regelen, for det jeg ofte bruker når jeg skal prøve å forstå hva Kina vil I verden, for det veldig mange som lurer på. De skal ikke ut og gjøre alle til kommunister, de skal ikke gjøre kineserne til kommunister lenger engang. Men 20% det fordi at Kina utgjør ca. 20% av verdens befolkning. Alt kinesiske myndigheter gjør de for å skape vekst, velferd for
1,4 milliarder kinesere. Det målet til alle Kinas prosjekter ute i verden. Og Kina trenger ressurser, de har ressursmangel, og det en driver. Og Kina i forhold til Afghanistan, Kina samarbeider med alle andre styrer, om det diktatur, om det totalitære, om det demokratier, de samarbeider med alle. Og vi ganske naive hvis vi tror at et autoritært styre skal forlange at andre styrer skal ha en demokratisk utvikling for at de skal samarbeide med dem. Det er rett og slett bare totalt ulogisk. Så Kina vil samarbeide med Taliban. De har en kjerneinteresse i forhold til Afghanistan, og det at Afghanistan ikke blir et arnested for separatistgrupper av uigurer, altså problematikken i Xinjiang. Det en særinteresse de har i Afghanistan, og det vil jeg tippe er første punkt på agendaen i møtene nå mellom Taliban og Beijing. Og hvis Taliban sørger for at det ikke blir det, så forventer jeg at Kina investerer i Afghanistan, og at Afghanistan blir en del av Belt and Road-prosjektet, og at Kina hjelper til å bygge infrastruktur i Afghanistan. Men dette er Øystein mer kvalifisert. Jeg holder meg egentlig til dopapir. Ja, du var veldig god på det. Vi skal ta et spørsmål til slutt, men Øystein, dette er jo definitivt ditt område. Om ikke akkurat Afghanistan spesifikt, men sikkerhetspolitikk. Hvordan kommer Kina til å forholde seg til Taliban, og hvor opptatt vil de være av grensene da, i forhold til uigurene i Xinjiang, som jo grenser til Afghanistan? Nei, altså, jeg synes at Henning sa det godt. Altså, så hørte du det? Altså, jeg ser ikke for meg at Kina tar på seg noe som helst ansvar, rolle med å på en måte fremme menneskerettigheter. Men de er opptatt selvfølgelig av stabilitet i Afghanistan. Det er ikke store grenser, det er en korridor som går fra Afghanistan inn til Xinjiang-provinsen. Og de har en av veldig få, altså Kina har to militærbaser i verden, en i Djibouti og en i Tadsjikistan, og den de har i Tadsjikistan, den overvåker på en måte denne korridoren fra Afghanistan og inn i Kina, og der er man veldig opptatt av hva kineserne kaller ekstremister, separatister og terrorister, ikke kommer seg inn i Kina. Jeg skal ikke si at de står på grensa og skyter dem, men der kommer til hermetisk lukke den grensa, for at det ikke skal få noe konsekvenser for stabiliteten i Xinjiang, som de med helt sinnssyke midler har på en måte stabilisert med å internere, Gud vet, 1 million mennesker i interneringsleirer og full overkjøring av hele samfunnet der. Men de er villige til å gå ekstremt langt for å ivareta den stabiliteten, og det vi ser i Afghanistan kommer ikke til å endre på det bildet. Da tenkte jeg til slutt vi skulle snakke om den frihandelsavtalen. Vi må svare litt kort på det spørsmålet, men Norge har jo, dette har vært et langt arbeid. Man begynte disse forhandlingene om en frihandelsavtale i 2008, og da jeg kom til Beijing i 2010, så var det en veldig optimisme på at man skulle få til det her, og så kom den fredsprisen. Og på det tidspunktet før det, så trodde man jo at disse forhandlingene var et uttrykk for at verden så gode relasjoner det er mellom Norge og Kina. Men en annen tolkning var jo at Kina rett og slett bare trengte et lite europeisk land å trene seg på når de skulle forhandle om bilaterale avtaler. Sånn at da det ikke gikk med Norge, så ble det i stedet Island som signerte den første europeiske bilaterale avtalen. Vi holder fortsatt på, så jeg lurer på, skal Norge inngå en sånn frihandelsavtale? Hvor viktig er det, og hva vil det ha å si for relasjonen? Jeg begynner med deg, Kristin. Ja, dette er ikke mitt felt, men jeg tror jo helt oppriktig og ærlig at dialog er noe som man er nødt til å fortsette med. Jeg tror ikke det er noe vi kommer til å fortsette å handle med Kina med eller uten en frihandelsavtale, og kanskje gjennom en frihandelsavtale så kan noe av den handelen reguleres, og man kan stille krav som man ikke kunne ha gjort ellers, og på den måten synes jeg det er viktig. Men nå vil jeg bare
kjapt nevne noe som ikke vi har vært innom. Øystein snakket litt om det i stad. Det som skjer i Xinjiang og det som skjer i Hongkong, debattantene var litt inne på det, men jeg tenker at det er viktig også i en dialog, kanskje om en handelsavtale eller andre ting, at vi er nødt til å si ifra om disse tingene. Fordi, som Øystein nevnte, det er jo virkelig et målrettet angrep på en gruppe basert på etnisitet og religion som ikke står seg i forhold til noen rettigheter. Og da tenker jeg, men kanskje vi skal ha en avtale som vi åpner et bord, vi åpner et rom for dialog, og vi åpner også en mulighet for å stille noen krav. Om de blir innfridd, det er jo en annen. Hva tenker du, Øystein? Nei, altså jeg tenker det er tre hovedargumenter for å si nei til en frihandelsavtale med Kina. Og det ene er at Norge vil fortsette å handle med Kina i årene som kommer, selvfølgelig. Men man skal ikke etterstrebe å bli mer avhengig av handelen med Kina. Og det vi vet av våre EFTA-partnere, Island, du nevnte dem, men også Schweiz og Liechtenstein signerte frihandelsavtalen med Kina i 2013. Norge ville gjort det samme hvis det ikke var for at vi var i fryseboksen. Det er at handelen har økt enormt. Island var fra et veldig lavt nivå, men den har økt med over 400% i de årene her. Schweiz har nå fått Kina som sin viktigste handelspartner. Vil Norge være i en sånn posisjon at vi er mer økonomisk avhengig av Kina når, og det er det viktige, når supermaktrivaliseringen mellom USA og Kina tilspisser seg? Er det et godt utgangspunkt for Norge om 10 og 20 år at vi har blitt mye mer avhengig av handel med Kina? Så jeg tror at det er kanskje det viktigste. Det andre er at vi sender et dårlig signal til vår nærmeste og viktigste alliert USA ved å signere en sånn avtale, og det er ikke gagnrikt norske interesser. Og det tredje er at vi bør spørre oss, er det i norsk og våre alliertes interesse å gjøre Kina mektigere? I det, liksom, er vi tjent med det hvis vi tenker 21. århundre? Er det der vi vil, at Kina blir så mektig som mulig? Vi er med litt på veien, men Kina relativt sett kommer bedre ut av handelen enn det vi gjør. Skal vi være med på det toget? Eller skal vi begynne å sette ned foten og tenke at vi må prøve å se på det litt annerledes? Jeg sender de spørsmålene direkte til deg, Henning. Ja, vi er ikke i nærheten av et sted hvor vi trenger å sette ned foten i forhold til handel med Kina. Problemet, eller utfordringen til Norge, er at vi ikke eksporterer nok til Kina og andre fremvoksende økonomier. Over 70% av norsk eksport går til Europa. Det er vel godt, altså rundt 10% til fremvoksende økonomier hvor Kina er en del av det. Og det å snakke om at vi er avhengig av Kina, eller blir avhengig av Kina, mer avhengig av Kina ved en frihandelsavtale, det mener jeg er helt feil utgangspunkt. Når vi norske selskaper skal selvfølgelig være i Kina og handle med Kina, og da en frihandelsavtale, Kina trenger ikke noen frihandelsavtale med Norge. Jeg tar jo for gitt at de som forhandler frem den frihandelsavtalen ivaretar norske interesser. Så det tar jeg for gitt. Hvis ikke det skjer, så skal vi selvfølgelig ikke ha det. Men gitt at vi kommer dit, hvor vi får en frihandelsavtale, så gjør vi norske selskaper og norsk næringsliv bedre i stand til å klare seg i den brutale konkurransen som det er, og lykkes i det kinesiske markedet. Og i tillegg, så er jeg enig med Kristin, det skaper en arena hvor du kan følge opp, og det blir prioritert fra begge land hvor du kan følge opp handelen og ha noen rammer for den handelen. Så jeg synes det blir sånn en veldig rar stilling å si at norske selskaper, ja, dere for all del holdt på i Kina, men vi skal ikke gjøre det, lage best mulig rammebetingelser for at dere skal lykkes i Kina. Laksen blir alltid trukket frem. Skal vi ha laks eller menneskerettigheter? For en absurd problemstilling. Under 3% av norsk lakseeksport går til Kina. Så det er noen sånne rare sånne motsetninger som vi har i Norge i forhold til handel med Kina. Jeg er fra Sandefjord, der er Jotun den største og viktigste bedriften. De er verdensledende på skipsmaling. Hvis ikke Jotun skal handle, være i Kina, som nå bygger brorparten av skipene, så sier det seg selv. Så du kan ikke på den ene siden si at jo, for all del, lykke til med businessen i Kina, men vi skal ikke gjøre det best mulig for dere. Så jeg tenker at selvfølgelig skal vi ha en frihandelsavtale parallelt med at vi
altså kjempe for de verdiene som viktige for oss I Norge. Og det gjør vi best ved at norske selskaper til stede I Kina. Det noen 10.000 kinesere ansatt I norske selskaper I Kina. Og hvis vi helt tatt tror at vi har noen verdier I Norge som det verdt å ta med seg andre steder, så må vi også tro på at norske selskaper og norsk næringsliv og norsk industri I stand til å vareta de verdiene I hverdagen der faktisk de møter kinesere. Takk for det, og takk til Kristin Dalen og Øystein Tunsjø, og deg Henning Kristoffersen, som vi lærte noe nytt om I dag. Helt avslutningsvis så vil jeg få anbefale alle å se Anders Sømme-Hammers dokumentar. Den vises klokka 13 på Kulturkammer, tror jeg. Ja. Den bør gi et bra innblikk I noe av det vi har snakket om her I dag. Tusen takk for at dere kom og hørte på.